Ta bedekningsavdelingen. Her har vi to whiteboard-tavler. Denne brukte vi for 3 uker siden, når vi flyttet inn ungpurken her og begynte å bruke rånene på dem og prege dem for å få dem i brunst. Da skrev vi opp numrene på dem her, og så ukedagen de kom. Dette er ukedagen de startet i brunst. Binge 1, 3, 4 og 6, for det er de 4 bingene vi bruker. Denne store tavla begynner vi å bruke da når vi nærmer oss bedekking, altså når vi begynner å få brunst som vi skal bedekke på. Vi har delt deg inn i binge nummer 1, 3, 4 og 6. Binge 2 er jo en sånn mellombinge der vi har rånet den. Og binge 5 er det, derfor så hopper det sånn. Purke 918 viste først brunst lørdag. 254 viste først brunst søndag. Samme i binge 3. De som ikke har vært i brunst før, skriver vi opp med blått, for de blir jo da bedekt på første brunst, det ønsker vi å registrere. Dere som blir bedekt på første brunst. Og da blir de skrivet opp med blått, da får vi, er det lettvint å føre det videre etterpå. Så ringer vi rundt dem med rødt etter hvert som de blir bedekt, så den vi insinuerer nå, de var med til her, den heter 234, den får da en ring rundt sånn. Den kom i brunst. Viste brunst først på lørdag, og så ble det bedekt nå i dag på mandag. Og så er det notert på denne lista her med rånanavnet, datoen og nummeret og navnet på rånanen som ble brukt på nå. Her er bingeliste vi laget her før eller når vi flyttet inn purken før grising. I denne fødeavdelingen. Bingenummer, nummeret på purka, antatt grisingsdag, 10. juli, lørdag, antall spener. Og her er det opprykt slik at det begynner først i binge 1, og så går videre rundt. Det grå feltet her, det betyr at purka har hatt grisunger før. Hun er ikke førstegrunnspurke. Det er lettere, når du ser hva du kan legge over grisunger til, så er det lettere å legge en grisunger mer til i purke som har hatt kull før enn i ungpurke. I all vesentlighet. Og vi merker purken når den går i drektighetsavdelingen, så bruker vi 2 merkestifter med en liste og skriv bingenummeret på ryggen på dem. Før føde 1 får grønn farve og føde 2 får rød farve, så går vi der og merker 1 til 14 før vi begynner å flytte purken, for da vet vi hvorfor en bingenom skal i. Det er ekstra arbeid, synes vi har hatt på under grising, men lettere for å kunne følge med. Når du driver der og skal kullutjevne, så slipper du inn i å telle spener, aktive spener eller noe slikt. Det hender du er litt i beit for antall spener da, innimellom. Da ser du, kan du se på bingelista hen du tryggest kan flytte av grisungeren. Og med at vi merker gamle og unge purker, så slipper du å se etter, men de tåler jo en grisunge mer, de som har hatt kull før da. Så det er lettere å flytte av litt flere grisunger bor det til purker som har hatt kull før. Og da, du har det der du driver. Her har vi whiteboard-tavle utenfor fødeavdelingen. Nå har vi brukt det underveks. Det står F1 og F2 oppå, føde 1 og føde 2. Så da har vi brukt det rett og slett for å skrive opp grisunger som har vært spredt for leddbetennelse. Binge 3, grisen heter 963. Den ble spredt 29.9, 1.10 og 2.10. Telsveiene nedover her, og dette rommet. Og så blir det ført inn i både i journal og i ingris, når vi er ferdig. Og så står det at nå her ser vi det med grising. Det er oksyt, og for noen purker som har sprøkt med oksytoksin under fødsel. Så vi bruker det aktivt også, så kan vi bruke at det gir noe beskjed nedpå når det er noe. Så whiteboard, det er lettvint. Her er et eksempel på hvordan vi bruker whiteboard-tavla utenfor fødeavdelingen under grising. Vi
jo to som driver og går skift I grishuset. Ene driver stort sett om natta, den andre driver om dagen. Men det betyr ikke at det oppe hele natta, men vi bytter jo grisunger hver tredje time. Så da skriver vi F1, føde 1, binge 1, 3, 5, føde 2, binge 2 og 4. Bytte igjen av 3, da kanskje gikk jeg av meg. Så vet de at det hus går rundt I grishusen av 6 om morgenen. Vi sitter, I hvert fall hvis jeg ligger og sover, så har jeg lagt meg, og da det byttingen av 6. Og da ser jeg binga utifra klokkeslettet jeg skriver når jeg bytter. Så da behøver han ikke... Før så levde vi med gule lapper på kontorpulten og på dataen for å gi beskjed om at jeg her for å slippe å vekke den. Og da en whiteboard også, kan du skrive om... Det kan være ting I tillegg, at du har tiden I en purke til den og den tida som driver og skriver noen små beskjed ned på her. Så kan du... Få noen timer mer på øret uten å behøve å sitte til at den andre kommer. Bruker vi den tavla her til? Altså, dette her jo tavle som vi kan bruke til mye, og vi utvikler egentlig og sånn etter hvert. Men det jo mye for oss å skrive beskjed på. Altså, hvis jeg med en ny person neste dag, avløseren eller andre, trenger å få beskjed om noe som spesielt, så skriver jo det. Altså, hvis det noen binger som man skal følge spesielt med på, medisinbehandlinger, slike ting. Eller så noterer vi Her alle som har en brokk en viss størrelse. Det har vært veldig strengt I forhold til inntransport, dette med brokk, og da må man hele tiden vete hvor dum en å holde styr på dem. Så har vi satt opp veldig kort arbeidsoppgaven, sånn at den kan holde styr på det. Den som ny særlig, at den på en måte husset å gå gjennom alt. Det har vi I tillegg også på arbeidsrutinen skriftlig, men her vi sånn stikkordsmessig. Siste ting som jeg har her, det loggen på gjødselkommen og gjødselkjelleren. Så ser vi, ja, det mye for å klare huset på hvor langt vi må tømme den ned på høsten, og så ser vi om den produksjonen av gjødselet sånn noenlunde jevn. Denne her bruker vi ganske mye faktisk. Så kan han skrive egentlig alt en synes han trenger å kommunisere med de andre som jobber der, eller for sin egen del hvis det ting han skal huske på. Det vi har her, det en liste som henger utenfor hvert rom. Den skifter ut da mellom hvert innsett. Her noterer vi på et laminert ark, veldig enkelt. Griser inn med dato og vekter og hvor de kommer fra, om det noen spesielle kommentarer. Om de har noen tendens til halvbiting, møkket eller ser veldig fin ut. Vekta, hvilke binger som de forskjellige leverandører, hvis vi får flere produsenter, hvor de plassert. Videre så har vi oversikt over griser ut, altså døde griser, noterer vi her. Dato, antall, binge, årsak, vekta. Og så har vi også her en oversikt over medisinbehandling. Her kan vi veldig lett se, hvis du kommer inn her etter å ha vært ute av fjøset noen dager, så kan du se om det noen griser som skal behandles. Det kan vi skrive på den store tavla, men her kan vi også se det, hvor langt den behandlingen. Og da skriver vi dato, antall, årsak, hvilke binge de går I. Det jo viktig for å klare å finne alt denne grisen. Eventuelt om den flyttet til en annen binge, og så summerer vi opp. Hvor mange milliliter medisin de har fått når vi ferdig behandlet. Så setter vi I tillegg på en strek for hver behandling, så har vi full kontroll på dette her. Jeg lager et veldig enkelt skjema som vi bruker for å notere gris som skal slaktes ut, og hvor mange som I bingen hvis vi må telle over det. Jeg rett og slett bare et skjematisk oversikt over huset med alle bingene. Og her noterer vi da hver uke ved utslakting hvor mange griser som skal ut ifra hver binge. Den god å ha på søndagskvelden når jeg skal redusere fôringen til neste morgen.
Det der kan gå inn her og se hvor mange skal vi redusere med inn i foringsanlegget. Så den her bruker vi da helt ut sånn skjema for hver uke med utlevering. Dette blir helt umulig å huske på, da har vi det. Vi har en liste med kontaktnummer, hvem du kan ringe hvis du får trøbbel. Både for egen del, men også særlig for andre som er der som trenger hjelp. Da har vi rett og slett bare satt opp en liste med nummeret til veterinæren, til fôrfirma og hvem som kan hjelpe til med fôringsanlegg og ventilasjon, elektriker, slike ting. Tilfellet jeg er ute her å få tak i, så er det i hvert fall andre som kan ringe til å få hjelp.